Den tredje filmen om likninger handler om en rekneregel som heter flyttebytteregelen. Flyttebytteregelen, den sier det at du kan flytte et ledd til motsatt side av likskapstegnet her, hvis du bytter fortegn samtidig. Fortegn, det er pluss eller minus. Jeg bruker samme likninger som jeg gjorde i forrige video når jeg viste pluss og minus regelen til å vise dette her. Det jeg også gjorde da, husker du forhåpentligvis, var å, når vi hadde minus 4 her, det var å legge til 4, pluss 4, for å bli kvitt denne biten her som stod i lag med x-en, for jeg ville ha x-en alene. Da skriver jeg litt sånn ekstra grundig på neste linje. Skriver jeg opp pluss 4 der i tillegg på linja, og på høyre siden blir det pluss 4 dermed. Og da står x-en igjen alene her. Jeg flytter litt oppover. Minus 4 pluss 4 blir 0, så x-en står igjen alene. Og så skriver jeg opp igjen 6 pluss 4 her. Og da ser vi oss noe her, ganske tydelig forhåpentligvis. Vi starter med en minus 4 på venstre side her. Og nå er den på en måte blitt til en pluss 4, bort på høyre side. Så å ta vekk en minus 4 på ene side av likhetstegnet, det er det samme som å legge til 4 på andre side. Og derfor kan vi bruke denne regelen her, flyttebytteregelen. Du kan ta en minus 4, flytte over på andre siden og bytte til pluss 4. Altså bytte fortegn fra minus til pluss. Skal vi ta et annet eksempel. Flytte litt ned her. X pluss 7 er lik 12. Da tar vi minus 7 her for å bli kvitt den. Da skriver jeg opp bak her, det er en skrivemåte, så jeg greier å vende seg til. Bare en lang strek, og da skriver jeg minus 7 bak den lange streken. Bare for å vise at nå skal jeg ta minus 7 på begge sider her. Den lange streken er for å skille dette her fra resten av likningen, så jeg ikke roter opp. Det er bare en skrivemåte. Og så skriver jeg ekstra grundig her for å vise nå nøye hva jeg gjør. Jeg har ført på minus 7 på begge sider. Da står x-en igjen alene her. Pluss 7 minus 7 blir 0. Og så er det 12 minus 7 der. Og da kan jeg bruke blåtusjen igjen. Her ser vi at pluss 7 på venstre siden, det har blitt etter hvert til minus 7 på høyre siden. Så da kunne jeg brukt denne regelen om å flytte dette leddet der, pluss 7 leddet, over til minus 7. Så jeg kan bytte fra minus til pluss, og fra pluss til minus. Og det spiller ingen rolle om jeg flytter fra venstre til høyre side, sånn som nå, eller omvendt. Jeg kan godt flytte tilbake en samme vei. Og da ser vi at løsningene på disse to her, da må jeg nesten finne dem da, når jeg først har kommet så langt. Og her oppe med, samme løsninger som i sted. Men hvis du bruker denne flyttebytteregelen, så slipper du en del arbeid. Denne linja imellom her, med å skrive på minus 7 på begge sider for eksempel, den slipper du hvis du kan denne flyttebytteregelen. Jeg skal ta et tredje eksempel og vise den da. X pluss 12 er lik 22 for eksempel. Ok, da vil jeg bare ta den pluss 12. Flytte over til andre siden, til høyre siden, og bytte fortegn. Da står x-en igjen alene der. 22 står der fra før, og pluss 12 har blitt til minus 12 her borte. Så da er x lik 10. Så her ser du sammenligningen. Her sparte en del arbeid, sparte en del 10. Så denne flyttebytteregelen, den er egentlig en forenkling av pluss- og minusregelen. Da håper jeg du har lært litt om hva flyttebytteregelen er for noe, og klarer å bruke den selv.